Statsminister, æresmedlemmer, foredragsholdere og alle deltakere. Velkomne skal det være. Mitt navn er Solrun Dragstad. Jeg er forbundsleder i Norges Fibromyalgiforbund. Norges Fibromyalgiforbund har en årlig fagkonferanse om fibromyalgi for faglig påfyll, motivasjon for helsepersonell, egne tillitsvalgte og medlemmer i organisasjonen. Fibromyalgi er en sykdom som gir pasientgruppa vår en del utfordringer. Noen pasienter blir stigmatisert. Mange får ikke den oppfølging som vi kunne ønske, utifra den kunnskap som finnes om sykdommen i dag. Derfor er informasjonsutveksling og oppdatering viktige stikkord. Hele fagkonferansen i dag blir streamet, slik at interesserte rundt om i hele landet kan følge den direkte sendt på internett. Vi har i Norge og i Norden mange dyktige fagpersoner og fagmiljø. Vi er så heldige og har fått en del av dem med oss her i dag. Nesten 5% av alle uføretrygda har fibromyalgi. Det er et stort tall personer. Mellom 15 og 20 000. Tar vi fibromyalgi og kroniske muskelsmerter sammen, så er vi den største enkeltgruppa med uføretrygd. Det er trist, det er leit å være syk, men når en først er syk og har varig redusert eller har mistet arbeidsevna, så er det svært viktig at en får rettene sine. Men her er fortsatt store mørketall. Vi må få myndigheter og norsk helsevesen til å forstå at fibromyalgi ikke lenger er et mystisk syndrom. Det er nok kunnskap i dag til å diagnostisere og behandle sykdommen. Siden norske myndigheter, departement og direktorat har en viktig rolle og et stort ansvar i dette bildet, er det med glede at jeg ønsker velkommen og gir ordet til statsminister Erna Solberg. Vær så god. Takk. Takk, og tusen takk både for introduksjon og ikke minst for invitasjon til å komme her og snakke på denne fagdagen deres. Jeg har samtidig lyst til å benytte anledningen til å gratulere med 30-årsjubileet for foreningen. Det er jo ikke et anselig antall år, men jeg tenkte tilbake, så er det vel omtrent like lenge som jeg har vært aktiv politiker. Og jeg synes jo jeg har vært det lenge, så da har jeg jobbet en stund der også. Jeg har lyst til å understreke at nettopp det at vi har foreninger på pasientgrupper, som pusher fagmiljøer, som pusher politikere, som sørger for også noe som jeg synes er undervurdert i vårt helsevesen, nemlig legmannsarbeidet. Jobben med å skape forståelse for hvordan det er å leve med en sykdom og på andre som får den, er utrolig viktig. Jeg skal komme litt tilbake igjen til det, men jeg skal gå litt igjennom også de andre tingene som og den politikken vi for øyeblikket har. Jeg har lyst til å si at i mitt tid som politiker så har jeg møtt mange pasienter med uavklarte smertelidelser. Når jeg ser på dere, så kan jeg si at jeg har møtt mange damer med uavklarte smertelidelser. Jeg har møtt mange som har kommet til meg som politiker og sagt vi opplever at min sykdom blir egentlig ikke tatt helt på alvor. Vi opplever at man stiller seg spørsmål om psykosomatiske årsaker. At man stiller seg spørsmål om, er det en ordentlig sykdom? Og det har det vært for mange andre sykdommer opp gjennom tiden også. Det er ikke så lenge siden MS heller ikke var vurdert som en ordentlig sykdom, men en blanding av noe man da, ja, en psykiatrisk diagnose, en litt uforklarlig spørsmål. Og derfor så vet vi at dette er også sykdomsbilder som
ofte får, hvor mange ofte stiller spørsmål ved disse sykdomsdiagnosene, de egentlig ordentlige sykdommer? Eller dette på en måte mennesker som føler at livet vanskelig for øvrig, og derfor gir et bilde av en sykdom? Det det jeg har hørt fra mange som kommer til meg opp gjennom årene. Det gjør et inntrykk hvor mange som opplever å bruke lang tid på å få en diagnose. Og livssituasjonene våre mye mer sammensatte, og da trenger vi en annen måte å tenke på fremover. Det ikke noe revolusjon eller noe nytt. Mange jobber med nettopp å få pasientenes, pasientenes egenopplevelse mer inn i behandlingen, og erkjennelsen av at det å jobbe med pasienten og ikke mot pasienten, at det egentlig ganske avgjørende for vellykketheten i behandlingen, den ganske stor rundt omkring etter hvert. Vi mener altså at pasientenes behov må settes i sentrum for utvikling av tjenestene våre. Det skal ikke oppleves som en kamp å få diagnose eller å få behandling. Man skal oppleve at det et samarbeid for å finne frem til hva som virkelig feiler deg. Og det samarbeidsånden må være der. Det flere grupper av pasienter i Norge som rammes av langvarige smerte- og utmattelseslidelser. Der det ikke la seg påvise noen helt klar medisinsk forankring på lidelsene. Noen sykdommer man nærmere å finne årsaker og sammenhenger for enn andre. Men det alt felles for alle disse sykdommene at de utfordrende for helsetjenesten. Det ingenting som bedre for en lege å vite at dette diagnosen, dette behandlingen. Og når det tar tid å finne frem til diagnosen, tar tid å finne frem, så det mer utfordrende. Men det jobben sant en vel så utfordrende for pasientene, som opplever at den sykdommen man føler man har, den får man på en måte ikke noen forklaring for. Men det at noe vanskelig å forstå, gjør det rett og slett ikke mindre. Og det gjør det i alle fall ikke mindre alvorlig. Derfor er det sånn at når vi skaper pasientenes helsetjenester, så mener vi må flytte oss og makt til pasienten. Det betyr blant annet at tjenester må organiseres rundt pasientene, ikke rundt systemet eller institusjonene som sånn. Derfor mener vi at vi skal ta i bruk alle gode krefter, både de som offentlige og de som private, for å finne frem til de gode løsningene. Og så må vi huske at det ikke bare et spørsmål om diagnose og behandling, for mange sykdommer vi har kan ikke behandles vekk. De kroniske. De kommer til å være der. Men strategien må lære å leve med og mestre et liv med en sykdom. Derfor må vi skape mestring, som også er et av de viktige målene innenfor helsevesenet fremover. Og da flytter vi oss fra det man tror at man kan få komme til legen og få behandling for noe, og så er man ferdig med det, og så kommer man tilbake til normalen. For mange mennesker i vårt samfunn så dreier det seg om å leve og mestre med en ny form for normal, for hvordan man skal leve livet. Det betyr at vi møter utfordringene på nye måter. Vi må arbeide smartere, vi må jobbe annerledes, og vi må altså involvere pasienter og medarbeidere i større grad, og vi må jobbe med ulike profesjonsgrupper inn i arbeidet, for det ulike svar som må gis og ulike måter å skape mestringen på. Men det betyr også, da kommer jeg tilbake til pasientorganisasjonenes kompetanse, det betyr også at vi må skape et helsevesen som god til å lytte, til å høre på rådene man får, til å samarbeide. Vi trenger å høre deres synspunkter som interesseorganisasjon. Vi trenger deres kunnskap og engasjement for å lykkes med å skape pasientenes helsetjenester. Men helsevesenet trenger også deres engasjement for å sørge for at helsevesenet blir bedre i seg selv, og at vi skaper en mer lyttende kultur. Det er jo sånn at vi egentlig alle eksperter på vårt eget liv. Det er viktig å huske. Og så lenge vi i psykisk balanse, så er vi ofte også hovedpersoner i vårt eget liv. Det er ofte sånn at det skaper psykisk ubalanse når man slutter, og når man gjør andre til hovedpersoner i sitt eget liv. Det betyr at man har mye kompetanse på hva man selv feiler, og vi trenger et helsevesen som lytter til nettopp det. Men så tror jeg det viktig å si at vi trenger mer enn dette lyttende helsevesenet. For vi trenger på områdene for muskel-skjelettlidelser, utmattelsessykdommer, så trenger vi mer kunnskap. Vi trenger mer forskning. Vi trenger å jobbe både med hva gode behandlingsformer, gode mestringsstrategier, og sørge for at vi finner enda bedre frem årsakssammenhengene.
Vi ser at kunnskap og anerkjennelsen av fibromyalgi har økt over tid. Vi ser at det har endret seg. Men jeg mener at det fortsatt er et godt stykke å gå for å være helt sikker på at alle får en god behandling. Norge har en av verdens høyeste forekomster av fibromyalgi-diagnoser. Det kan vi alltid stille spørsmålet, betyr det at vi har mest, eller betyr det at mange andre land ikke har klart å få fokus på å sette diagnoser på like god måte som man har gjort i Norge? Fibromyalgi er jo da en del av muskel-skjelettlidelsene, og muskel-skjelettlidelser er målt i utbredelse og kostnad, Norges største helseproblem i dag. Det er muskel- og skjelettlidelser, og det er psykiske lidelser, som er de to største utfordringene, for det vil si et sånt utvidet folkehelseperspektiv i vårt samfunn. Det er mange som snakker om at man røyker for mye, det er forferdelig feilt, man må ikke røyke. Det er mange som snakker om andre, men man snakker litt sjelden om at det er disse to lidelsene som gjør de største utfordringene på våre budsjetter, og som har flest mennesker som opplever hverdagen sin forringet av det, og derfor burde det også vært blant de områdene vi brukte mest tid og penger og oppmerksomhet på, det må jeg innrømme, det klarer vi ikke å se helt igjen i budsjettene. Forutsetningen for å få et bedre behandlingstid er å skape enda bedre kunnskap om sykdommen. Siden 70-tallet så har man forsket mye på sykdomsmekanismer og effektiv behandling. Nylig avsluttet forskningsrådet to store forskningsprosjekter om fibromyalgi. Men selv om det har vært forsket noe, så mener vi at det ikke har vært forsket nok. I fjor fikk sykehusene 100 millioner til forskning. I år styrker vi satsingen med 10 millioner ekstra, slik at de siste to årene har sykehusene kunnet bruke 210 millioner kroner på forskning. Det er det regjeringen sier. I tillegg så forsker jo sykehusene enda mer for egne midler. Men de midlene regjeringen har gitt er øremerket til klinisk forskning innenfor hjertekar, muskel- og skjelettplager, alvorlige psykiske lidelser, helsetjenesteforskning, kreftforskning, nevrologiske sykdommer inkludert demens og smerte- og utmattelsessyndrom som CFS, BME, borreliose og fibromyalgi. Vi har puttet den siste prioriteringen inn fordi vi mener at dette er viktig. Det betyr at helseforetakene også vil bli vurdert på at de bruker forskningsmidler nettopp til denne typen forskning, for nå er det en del av oppdraget som de har fått på hva de skal drive med innenfor klinisk forskning. På noen av de sykdomsgruppene som jeg nevnte, så er det jo forsket mye, som for eksempel kreft. For oss var det viktig at også andre sykdomsområder blir det forsket mer på, fordi vi har forsket for lite tidligere. Derfor er altså dette et av de satsingsområdene vi har lagt inn i forskningsoppdraget til helseforetakene. Et annet viktig poeng i det vi har sagt til helseforetakene er at sluttbrukeren må trekkes inn i forskningen. Pasienten skal trekkes med i forskningens ulike faser, fordi pasienten har som sagt mye å bidra med når det gjelder hva som er nyttig. Og så er det jo sånn at vi mener vi skal ha et pasientdrevet og et pasientorientert helsevesen, men vi skal også ha et forsknings- og kunnskapsorientert helsevesen. Det betyr at vi må sørge for at den nye forskningen kommer ut og brukes i behandlingen. Og for å få bedre behandlingsmuligheter, så må forskningen være relevant, og resultatene må følges opp i det daglige. Vi ser at den nasjonale forskningssatsingen på muskel-skjeletthelse også arbeider litt annerledes enn en del av de andre områdene gjør. Blant annet med å knytte primærhelsetjenesten og forskningsmiljøene på sykehus, universitet og høyskoler bedre sammen. Det er fordi de fleste som trenger hjelp innenfor dette området, ja, de lever egentlig mest med oppfølging fra primærhelsetjenesten og mindre fra spesialisthelsetjenesten og helseforetakene. Nærmere samarbeid mellom primærhelsetjenesten og forskningsmiljøene kan gi et betydelig løft på dette området. For de fleste som har fibromyalgi eller andre skjelett- og utmattelsessykdommer, ja, de er først og fremst i kontakt med primærhelsetjenesten, og deres fastlege blir ofte den viktige inngangen. Jeg tror altså at dette er en viktig vei å gå.
Det er viktig også at vi trekker de resultatene vi har inn i det regjeringen skal legge frem, om ikke så alt for lenge. Vi tar sikte på å legge frem en opptrappingsplan på habilitering og rehabilitering. Denne kommer til å ha oppmerksomhet rettet mot kommunene, og den kommer til å ha oppmerksomhet rundt mestring av det å leve med kroniske sykdommer. For det er jo nettopp det, og når du blir syk og får en kronisk sykdom, ja, så må du lære måter å håndtere sykdommen på i ditt hverdag. Det er det rehabilitering dreier seg om. Det er ikke bare spørsmålet om å lære å gå ordentlig etter en hofteoperasjon. Det er vel så mye hvilket liv kan du leve når du skal gjøre det i kombinasjon med en kronisk sykdom. Hva skal da gjøres i primærhelsetjenesten? Det er ikke bare på opptrappingsplan for habilitering og rehabilitering vi jobber. I løpet av denne våren skal vi legge frem den første stortingsmeldingen som presenterer primærhelsetjenesten som en helhetlig tjeneste. Vi går gjennom sammenhengen i det som skjer i det førstelinjetjenesten i helsevesenet for å sørge for bedre sammenheng. Det er et av de skrittene vi har for å skape pasientenes helsetjeneste. Det skal legge grunnlag for en fremtidsrettet kommunal helse- og omsorgstjeneste som da skal møte behovene brukerne har, og behovene og ønskene brukerne har, men som også skal bedre til god helse og mestring. Det er jo sånn at det er for lett for leger i dag, eller det er kanskje feil å si for lett, for jeg mener legene er samvittighetsfulle leger, men det er ofte det virkemidlet man tyr til, det er en eller annen form for medisinering. Det vi må sørge for er å skape en primærhelsetjeneste som har en vift av tiltak, som gjør at man kan gjøre mer ting for å sørge for at man får en bedre oppfølging som pasient i primærhelsetjenesten. At man har tiltak innenfor rehabilitering, innenfor mestring, innenfor psykologhjelp, innenfor samarbeid med pasientgrupper, legmannsarbeid, at man får den viften til for å skape et godt primærhelsetjeneste. Og det er viktig å huske at den primærhelsetjenesten vi har ble egentlig bygget opp i en tid hvor bekjempelse av smittsomme sykdommer var dimensjonerende og stod sentralt. Det var liggetid på sykehus og institusjon som var lang. I dag er faktisk muskel-skjelettlidelser en av hovedutfordringene en primærlege kommer til å møte. Uten at de nødvendigvis har så mye kunnskap og kompetanse fra utdanningen sin om det. Derfor mener vi at det er viktig at primærhelsetjenesten innrettes annerledes. Veldig mange opplever det som veldig oppstykket og for lite tverrfaglig. Tilgjengelighet og kompetanse er vi nødt til å få til å bli bedre, og så er vi nødt til å jobbe med tverrfaglighet, teambasert baser rundt fastlegenes praksis, enn det vi har klart så langt i Norge. Andre land er faktisk bedre på det å ha et større team. Når det gjelder muskel- og skjelettlidelser, så har enkelte fastleger vært fremtidsrettete. De har knyttet til seg fysioterapeuter, manuellterapeuter, kiropraktorer for å utnytte hverandres fagkompetanse bedre og til det beste for pasientene. Vi håper vi kan se mer av dette og kommer til å tenke mer på et legekontor som er mer enn den fastlegen og legesekretæren, men faktisk en vifte av tjenester som knyttes sammen rundt det. Blant annet et tema som ikke går inn i denne sykdomsdiskusjonen, men innenfor det andre store området som psykisk helse, nemlig at det er flere psykologer tilgjengelige i kombinasjon med fastlegens aktivitet, rett og slett fordi vi kommer til å trenge å se viften av tiltak fremover. I spesialisthelsetjenesten gjør vi også endringer. Det vi oppfatter som noe av den største utfordringen i spesialisthelsetjenesten, det er at den er organisert etter hvilket organ som er syk. Altså, vi har hjerte, lunge, vi har alt, altså, alt er, det er liksom kroppen er delt opp, og så følger det den linjen. Vi mener at helsetjenestene må se pasientenes behov mer under ett. Da er det heller ikke sånn at pasienten enten kommer til å ha kontakt med fastlegen eller sykehuset. Det kommer til for mange, ikke minst kronikergruppene, til å være en blanding av fastlege og sykehus. Sykehus diagnostiserer, arrangerer læring- og mestringskurs, av rehabiliteringsopphold. Sykehusene fordeler ressurser i somatisk spesialisthelsetjeneste. Og når vi ser på det, så ser vi faktisk at det går flest ressurser til sykdommer innenfor skjelett, muskelvev og bindevev.
18% av ressursene I spesialisthelsetjenesten knyttet til behandlinger I denne diagnosegruppen. Men vi får altså ikke effekt ut av de 18% som god nok med måten vi har organisert helsevesenet vårt på I dag. Og da går vi tilbake til dette som jeg sa, organspesialiseringen I sykehus. Denne rammer særlig pasienter som har uklare symptomer, som for eksempel langvarige muskelsmerter. De blir sendt fra den ene spesialiseringsordningen til den andre, og ingen ser dette på tvers. Pasienter blir henvist til en rekke ulike polikliniske utredninger I søken på å få en diagnose, og ventetiden for hver utredning kan være flere måneder. På denne sykdomsgruppen har akkurat det samme problemet som en del kreftpasienter har. Og da har vi tenkt at vi vil bruke litt av det vi har tenkt som gode virkemidler I kreftmedisinen til også dette området. Og jeg har lyst til å understreke at det som utfordringen at en sånn langvarig utredning en belastning for den enkelte pasient. Det utrolig kostbart for helsevesenet vårt også. Og I disse tilfellene det altså en fare for at behandling starter så sent at man utvikler en kronisk tilstand som blir større enn hvis man hadde kommet I gang mye tidligere. Derfor har regjeringen I år vedtatt at tilbudet til pasienter med langvarig smerte og utmattelseslidelse skal styrkes. Vi har bevilget 20 millioner kroner som skal gå til et pilotprosjekt på å utvikle og drifte tverrfaglige poliklinikker og diagnosesentre innenfor for spesialisthelsetjenesten. Man skal altså kunne komme ett sted, og så skal det stedet ta vare på hvordan man henter inn eksperter på et kort tidsrom for å hjelpe med hva symptomene på det. Dette har vi nå utviklet innenfor kreft. Fra begynnelsen av januar I år så har vi nå kreftdiagnosesenteret for de krefttilfellene som man ikke har stor sannsynlighet for en lungekreft eller akkurat en type definert organspesifikk kreft. Men det halvparten av krefttilfellene jo sånn at man vet ikke helt. Og jeg var og besøkte det første som kom I gang på AUS. Og jeg møtte en av pasientene der som ikke hadde kreft. Men som lenge, I et halvt år, hadde trodd hun hadde kreft. Og hadde vært igjennom flere runder med å bli sendt frem og tilbake. Så kom hun til dette diagnosesenteret og ble fulgt av fikk en pasientkoordinator som fulgte hele testingen av henne til ulike ting. Og de testet at hun ikke hadde kreft, men hun hadde altså en annen sykdom som måtte behandles, og som hun ble satt på behandling med en gang. Dette ble gjort I løpet av en 14 dagers tid, mens hun allerede har gått et halvt år inn og ut av ulike behandlingssystemer. Dette praktiseringen av pasientens helsevesen. Når du har den litt diffuse, ikke sikker på hva det du egentlig skal sjekkes for, men du syk av et eller annet, så må vi finne måter å organisere tjenestene rundt pasientene. Og dette startes det da opp pilotprosjekt på, og gjøre også for diagnosesenteret når det gjelder smerte, utmattelseslidelser, nettopp for å lete dette raskere. Følge pasienten og organisere seg rundt pasienten I stedet for. Prosjektet kommer til å gi større mulighet til å se utfordringene for de enkelte pasientgruppene og se det I en mye større sammenheng. Og målet selvfølgelig at det skal gå kortere tid for diagnostisering, raskere komme I gang med behandlingen, og at møtet med helsetjenestene skal bli betydelig bedre enn det de opplever I dag. For på den veien når du ikke vet hva du lider av, men føler at du ganske syk, så det veldig mange som blir enda sykere. For du blir syk av å ikke vite. Og derfor det sånn at det viktig å føle at det tempo og oppmerksomhet å få gjennomført diagnostiseringen raskere. Disse pengene nå beveget til Helse Midt-Norge for å etablere ett eller to pilotprosjekt på dette. Det skal samarbeide med de andre helseregionene. Det skal samarbeide med pasient- og brukermiljøene. Og ikke minst med de aktuelle fagmiljøene. Bent Høie har selv besøkt St. Olavs hospital og snakket med de som skal lede arbeidet. Han har sagt til meg at det stor entusiasme for å få dette til. Og det vi ser nå fra kreftmedisinen at legene og de som jobber der ser at dette gir en mye bedre helsetjeneste. Og vi vet at diagnostiseringen første skrittet for å komme I gang. Og for mange pasienter så blir det mye bedre når diagnosen på plass. For da vet man I alle fall hva man skal gjøre, så det neste å sørge for at vi har gode nok behandlingstilbud etterpå, eller gode nok mestringsmåter og opplæring av det. Men jeg har lyst til å si at jeg har store forventninger til dette.
Diagnosesenteret var noe jeg og Bent Høie jobbet mye med, som idé, inspirert fra andre land, når vi satt i helsekomiteen på Stortinget. Og jeg må innrømme at jeg ganske glad for at vi nå også ser at vi gjennomfører det i helsevesenet. Det nemlig viktig, fordi at vi må ikke tro at altså vi må ikke organisere oss mest etter systemet, vi må organisere oss mest etter pasientene. Avslutningsvis har jeg også lyst til å si en ting som viktig. Vi gjør mye på forskning, vi gjør mye på nye måter å diagnostisere og få det raskere. Men det, noe av det viktigste for kvaliteten i vårt helsevesen er at den brukeren som skal få hjelp, møter en lege og helsepersonell som har oppdatert kunnskap. Det er faktisk en utfordring med kvaliteten i vårt helsevesen for mange sykdomsbilder. At det er tilfeldig om du kommer inn, om det er til en primærlege, eller om det er inn i spesialisthelsetjenesten og møter en lege som er oppdatert på siste nytt, på siste område på forskningsfronten, og vet hva som er den beste standarden på behandling. Derfor er det utrolig viktig at vi jobber både innenfor utdanning, og da snakker jeg både om grunnutdanning og etter- og videreutdanning og spesialiseringen, for å sørge for at man får opp kompetansen på de sykdommene og ulike sykdomsbildene og på behandlingsmetodene. Jeg vet at dere har etterlyst ved flere anledninger kompetanse om fibromyalgi blant leger og annet helsepersonell. Ja, det trenger vi å gjøre. Ikke minst når vi nå begynner å se at vi har forskningsresultater, vi har behandlingsmetoder som kommer frem, diagnostiseringsmetoder som gjør at dette kommer lenger frem, så må denne kunnskapen ut. Det er utrolig viktig at utdanningene våre må være mer tilpassningsdyktige for endringene vi ser i helse- og omsorgstjenestene for å være oppdatert. Og vi må også sørge for at vi får mer kunnskap ytterst ute. Derfor er det viktig å jobbe med standardiserte behandlingsløp når man først har det, og man sørger for at den fremste kunnskapen kommer frem. Dette skal vi jobbe videre med. Vi jobber også videre med oppfølgingen av Kunnskapsdepartementets stortingsmelding Utdanning for velferd. Det er en tverrdepartemental arbeidsgruppe som jobber med det, og de skal også jobbe med hvordan vi styrker innhold i utdanningen, slik at kandidater går ut med kompetanse som møter tjenesten og brukernes behov. Og jeg kan jo si at en av de vanskeligste diskusjonene vi har for øyeblikket er spørsmålet om kan vi stille et krav om at alle allmennleger skal være spesialister i allmennmedisin. Altså at alle fastleger skal bli det i fremtiden. Det betyr jo at de må systematisk gjennom en spesialisering som gjør at du kan få enda mer av de sykdommene inn som ligger i den linjen som fastlegene møter. Og da vet vi at de kommer til å møte mange av dere. De kommer til å møte mange, og da trenger de mer av denne gruppens sykdomsbilde inn i sin kunnskap og sin opplæring i årene fremover. Samtidig er det alltid et motargument at det kan medføre mangel på folk som kan bli fastleger rundt omkring i landet, for så mange som er spesialister innenfor allmennmedisin, det har vi ikke enda. Men det er viktig å sørge for at de som sitter i førstelinjen og møter pasienter er oppdatert på sykdomsbildet, og spesialisten i helsevesenet også gjør det. Men vi legger også opp til at i den utviklingen vi skal ha av helsevesenet og helseutdanningene fremover, så skal vi lytte til pasientorganisasjonene og brukeropplevelsene. Det var egentlig det jeg hadde tenkt å si til dere. Jeg har bare lyst til å si og understreke en gang til. Den jobben dere gjør er viktig. Den jobben dere gjør med å sette deres sykdommer på sakskartet er viktig. Og det er viktig at dere tar det opp overfor oss som er politikere, både på hvilke krav vi har annet. Og vi har altså lyttet til mange av de innspillene som er kommet. Jeg vet av erfaring at alle synes at det går for sakte. Og særlig når vi snakker om forskning, når vi snakker om utdanningsløp, når vi snakker om den typen ting, så kan man oppleve at det tar lang tid. Men da er det jo sånn at vi skal være veldig glad for en ting. Det går rette veien med fokuset på fibromyalgi, på andre muskel- og skjelettsykdommer. Og kanskje fibromyalgi er en av de som ligger lengst foran i fronten på hva man nå har fått til mer forskning på, og vil få mer og bedre behandlingsmetoder. Så det dere har gjort med å sette saken på dagsorden i mange år, bidrar til at mange av de som i dag blir syke, opplever mer forståelse, mer kunnskap, og de som kommer i årene senere skal oppleve enda mer av det når de møter et helsevesen som har mer kompetanse om sykdomsbildet. Takk for meg.